Da har vi ankommet Vista Bella Golf. Er du klar, Christian? Alltid klar, jeg er ute. Ja, dette er en flotte bane. Jeg har vært her før. Gutta i Trondheim har vært her før. Christian, få se hva du har på deg. Du har kjøpt nye sokker. Ja. Nydelig. Da ruller de i dag. Det er meldt litt regn, kanskje. Vi får se. Skal vi inn i Pro-shoppen og betale? Pro-shoppen er her. Så da snakkes vi når vi har fått hentet ut en buggy og litt sånn stash. Da har vi fått hentet ut en buggy. Bassen har fått kjøpt seg nye caps. Nye sixpence. Christian er inne og handler seg noe mat. Skal vi ta oss og komme oss ned til driving rangen. Og der er vi på rangen nå. Nå er vi fremme. Sånn ser den ut. Veldig fine. Fin range. Masse matter. Om sommeren så da står vi jo her ute og slår på gress. Det er ganske deilig. Men nå når det er kaldt, eller kaldt og kaldt, så må vi stå på matter som vi gjør hjemme i Norge. Så da er vi klar for klinken og baller. Varmer litt opp. Jeg har litt tid, så vi kjører bøtta til. Går det greit, Christian? Ok, så sitter driveren. Prøver utility igjen. Til denne nå, Christian. 200 meter. Hva synes du om herten din? Ja, kuller. Ja. Hva synes du om sokkerne våre? Enda kuller. Ja, ser du ut som to idioter? Nei, du ikke jeg. Jeg ser ut som en idiot, altså. Men gjør du noe? Nei. Er vi på tur? Ja. Ja. Do we care? No. Ok, da har vi fått vatter. Uish. Det var begge din. Hva står inn i? Nei, det er du som skal, det er du som skal gjøre det. Her var det en bag der, ja. Det var min feil, Christian. Hæ? At det ikke... Nei, ok, ja. Det var min feil, da. Gikk det greit, da? Ja, det tåler såpass. Ja, jeg var sikker. Hvor var vi hen? Nå har vi fått varme opp. Du har slått tre bøtter, tror jeg. Hadde ganske god tid, da. Og jeg har slått en... To bøtter. Så nå skal vi inn og heie noe mat. Christian begynner å bli litt sånn småsur her, for du må ha i noe mat. Du må ikke spise frokost, du. Jeg vet ikke. Nei. I need my fuel. Ja, og du har ikke tro på at de har mat engang. Det er jo klart de har mat. Ok, ja. Ja. Du smaker bare grøten, Christian. Klarer ikke å svelle ned. Litt tørre baguette her, men ellers er bra. Flaks vi kjøpte fire, da. Da er vi på putteområdet. Christian står og trener. To gode putter der, Christian. Hvordan er du god igjen på putting i dag? Hæ? Nye sko har du også kjøpt, deg. Du satt den ikke vel. Og nye sokker, og nye genser har han også. Han er så fin, jeg synes du er en profesjonell spiller, du. Jeg er jo halvveis der. Halvveis det, ja. Nå har jeg spilt fire baner, har vi det? Så ble du profesjonell, da. Altså, jeg har en god putter. Men jeg er elendig å putte. Så jeg vet ikke hva jeg skal si. Ja, faen av det. Raske griner her. Det er akkurat som parketten hjemme hos mor. Den er korte. Da er det 10 minutter tee time. Så da kjører vi opp til første tee. Sist
gang jeg var her, så sto det en marshal der og ønsket oss velkommen. Det ser ikke ut som det i dag. Så da har vi ikke det presset på oss som hadde sist her. Hei. Ja, nå er vi på første tid. Og det er sånn som det er ute. Så da gjør vi oss klar. Så klinker vi til her med et par minutter. Du kjører driver. Driver, vet du. Hæ? Hva sa jeg bare? Jeg er fra Harti. Ja. Jeg skal ha drives. Ja, ok. Den er god. Hullet er jo bare 300 meter, men klink, det er motvind. Så den her vinner gjerne litt mot høyre. Altså, trenger ikke peke alle vekk og høyre. Så da er du honnøren. Du får en, vi får pokerspill på første hvis vi trenger. Og i dag har Christian funnet ut at vi skal spille slagspill. Han spiller for seg, og jeg spiller for meg. Han blir så god nå. Ok. Christian går høyre. Ja, jeg tror det. Der lander han. Han lander på andre fairway. Tror du det? Ja. Seriøst? Seriøst, ja. Masse vind, altså. Her. Ja, fy faen. Han fikk det litt venstre. Ja, så jævlig, da. Der lager han. Han kikker inn i fairway, det er greit det. Okay. 114 meter. Pitching wedge er kanonbra. Ja, litt venstre. Følg med. Følg med. Mot de treene der. Bare hilsa da. Ja, takk. Andre slaget. 105 meter til flagget. Pitching wedge. Masse bunker. Fy fan med bunker. Går litt høyre, går veldig høyre, veldig høyre. Uff, hva er meg på et slag? Helleland! Han leder med etter Christian sin ball. Det går litt tid når man holder på å spille sånn. Left, right, left. Da ligger han. Golf. Så da, jeg tror ikke vi får filme noe mer på dette hullet, for nå blir vi tatt igjen av de bak oss. Så det var det dere fikk se. Noe bra, mye revva. Altså, å sitte på med deg er jo faen som, det er med livet med innsats. Du kjører jo akkurat som kjører i Audien din. Det er jo ikke 90 her. Da er den på 10-2 da. Det er et par trehull. Som ser her. Helsikken, og min klokka sier 373 meter. Det stemmer jo ikke. Det må oppdateres. 143 meter. I motvind selvfølgelig. Et bra slag. Går litt høyre. Unna bunkeren. Kikke fint fremover. Ja, du har fin vinkel inn der. Irriterende at det klokka ikke stemmer. Jeg var mye feil da. Ja. 150 meter. Åh. Oh. Nei, nå kjører vi. Nok om det. Skal han ny? Nei, jeg skal slå deg på. Ja. Greit. Jeg lander her. Så langt unna, men det var faen ikke på green. Bår helt oppi der. Kjem igjen. Oi! Jeg lander han på green. Triller bakover. Fin den! Så glad ble den for den. Fine! Ja, jeg har en sjaks. Stopp nå da! Jeg triller jo faen meg ned der! Det er mest der i veien! Du faen flere om du treffer den der! Treffer du ikke den? Nei!
Ok, så dreier jeg da, siden du sier at jeg er på verden på det. Det var faen ikke mye om å gjøre! Langt venstre, i hvert fall. Må ikke ha en provisorisk. Det var 10 sankt ut av masta her, bare. Litt kuld i den vinden. Vi kunne strengt tatt ha buksa på oss. Eller? Ja, egentlig. Ja. Den er bedre. Han er litt høyere. Følg med hvor han lander hen. Det er i sanden. Ja, vi finner den i sanden der. Ok, ny sjanse. Ja, det er bare en provisorisk hvis jeg ikke finner den. Der burde jeg kanskje skrek også. Hvor? Det er jo midt ut i andre gader. Ok. Da er det helt piano. Ja, ja, bedre, ja. Rett i gata inn. Hæ, se her. Hvorfor gjorde jeg bare ikke sånn da, sant? Det er golf, det. Ja, ja, der har vi green. Ser ut som det er noe siv og noe busker der borte. Land før det. Å, høres ut som god kontakt. Litt høyere. Litt høyere. Her har vi da hullet. Det er vann bak hullet. Ja. Veldig greit med baneguide når vi går rundt. Det er jo jeg i hvert fall glad i. Kristian slår seg inn. Ja. Potensialet den. Ja, greit det, Kristian. Se om vi finner min da. Sist hull. Det ble litt rare filming, men det var fordi at vi fant ikke min ball, så jeg måtte droppe. Redde en bogey, det var jo faktisk ganske bra. Kristian fikk 6 han også. Så det er jo bra, Kristian. Nå er vi på hull 4. Det er 295 meter der nede, men det er vann mellom oss og hullet, stort vann. Så jeg tenker at jeg slår et 7 igjen også, så ja, legger meg kort av vannet. Få se hva Kristian gjør. Dreiver du? Ja, det gjør du. Steg litt på deg, Kristian. Du bruker så lenge tid. Hva faen holder du på å krolle på med? Må for faen få lov å ta meg en snus. Ja, ja, men altså litt effektiv ready golf. Sist gang så lander jeg forresten rett inn i det huset. Målet mitt er ikke å gjøre det da. Synes jeg ser en ball ned på her, men... Ja, lander midt i. Hvor lang er han? Den tar vi. Du dreiver du. Ikke sikt på vannet da, for da slår du i vannet. Jeg har da for faen litt sikt av meg, men ja, her er det da. Vet du hva? Jeg skal konsentrere om min golf. Ja, jeg tror det. Nå skal ikke jeg kommentere deg. Ok. Åh, den også! Ja. Han er jo fin i den. Ok, slag nummer 3 da. Vi er der. Ja, hvis du skal, hvis du skal. Spill. Ja, det er god stemning nå. Du spiller på ball nummer 1 du, Kristian. Ja. Hva tenker du her da? Jeg tenker bare å komme mellom helvete bort til det her, ja. Hvis du prøver det. Ok. Har du truffet med kull her inne? Nei. Prøver jeg. Ok, du går for green? Nei, høyre her. Ok. I svingen. Ja. Jeg har tro, jeg. Fy faen. Ja, bare stopp der, det er fint med. Ja, stopp til den. 91 meter. 91 meter. Litt venstre. Litt venstre. Ned på green da. Det er bra. Den har 119 meter. Kjører du ni her? Ja.
Ja, over. I Palmo. Ligger fint. Da har vi en liten case. Det har begynt å regne. Her skal du. Next tid. Så vi har fått på oss regnjakkene. Men det gjør vi. Stopper ikke oss det, gjør det? Nei. Vi kjører på. Det er som å være hjemme, det. Men jeg regner med at det er sånne her... Hva heter det sånne byger som kommer og går? Sporadiske? Sporadiske byger. Ja, vi kaller det for det. Så får vi se og håpe at det gir seg, men... får ikke gjort noe mer verre. Er det hull 7 nå? Mm. Ja, par 3, 160 meter. Ingen hinder. Ingen bunker, ingenting. Det er vel et vann til venstre, det er ene som skal passes for. Ja, vi skal lande på green. Da er det competition. Challenge. Hole in one muligheter er det også. Ikke om vi har vært i nærheten av det. Fire. Han ser god ut. Med på green. Ja, grei kontakt, men han sklir litt ut høyre. Og kikker stygt også. Ja, nå får vi ned og se hva som er der. Har Christian funnet ballen sin. Ligger der. Ja, han går rett på pinnen den. Usj. Ja. Men han er på green, Christian. Det er puttekonkurranse. Ja, det var flaks. Det var bra. Sjekk med par. Ok, hull 11. Par 3 hull. 160 meter. Christian, du er ut først. Da er det challenge. Ja, godt treff. Men går litt ut høyre. Oi, mot hun damer. Stopper... Nei, pin high sikkert. Det blir bra som helst. Ok, passen kjører. Oppå inn. Oppå inn. Jeg tror den er på kaken. Men, vi får se. Den har tatt feil før. Christian har en utrolig vanskelig flaggplassering. Ja, du må passe deg der. Ja, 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 ja. Du kan putte det ifra da. Så får han til landet ut der og spille igjen. Det er rett og slett bort. Denne går for lang nå, så går han jo halvgrinne. Fin vind. Ja, han er ikke gimme. Alt fart. Yeah. Okay. Christian putter for bogey. Setter du han nå, så setter du press på meg.
Oi! Bør jeg sette denne, Kristian? Ja. Mener du det? Ja. Selvfølgelig mener jeg det. Ok. Den er bakke der. Han tar faktisk flagget ut. Det er så gærlig. Da ble hullet mye større. Ja. Kjør vi! Hull 15. Siste challenge. Par 360 meter. Nå regner det litt, så det er ikke like hyggelig å spille golf nå. Bra treff, Kristian. Det er jo rett mot flagget, det. Litt kort. Ja. Nå er det faktisk litt sur. Er det ikke det? Ja. Bare frem og legge med kaga. Det er bare frem og slå, i hvert fall. En døff. Kort. Det er gjort kort. I fairway. På et par tre hull. Wow. Ok, hull 15. I og med at det regnet, så kan den ikke filme. Men Kristian stakk opp med et par. Jeg fikk en bogey. Så Kristian vant den challengen. Kralla. Nå skal vi da opp og slå hull 16. Så da har vi 16, 17 og 18 igjen. Spørs hvor mye vi får filme av det. I og med at det er ikke noe gøy å dra fram kamera når det regner. Så. Er du klar, Kristian? Ja, ja. Okay. Hull 18, Kristian. Da er det bare å komme seg opp i koppen og komme oss hjem. Ja. Kling til. Vis vei. Dogleg høyre. 350 meter. Vis tabella. Det har vært gøy, men det er litt kjedelig når det begynner å regne. Det skal ikke regne i Spania. Kristian går rett på. Lander vel opp typ der. Ser du han? Finner den da. Den er god. Fire! Midt i fairwayen din. Ja, vi tar den. Kristian er forbannet for at ingen skal rage. Ja, da er det bare å putte seg ferdige. Kristian ligger og jobber i bunkeren. Det er meldt regn i morgen også, og da skal vi til Edvalle. Så det blir jo... spennende. Et lite stykke å kjøre. Nå kommer Kristian. Han lander der. Grei den. Ja, så vi får se hvordan det blir i morgen. Ok, Kristian, da er vi ferdig med dagens runde. Hva tenker du? Jo, helt ok. Hva sier du? Helt ok. Spille eller banen? Spille. Ja. Banen er fin, men kjedelig når det regner. Ja. Litt surt. Det begynner vel å regne fra hull. 6, 7, ja, noe sånn. Så uansett, nå pakker vi ned, leverer buggyen, og så kommer vi oss igjen. Vi skal ikke spise her, for det var ikke så bra utvalg av mat og så videre. Spiser vi en god lunsj, og så tuter vi igjen. Ok, så i morgen er det Edvalle. Takk for oss her i dag. Snakkes, Vistabella.